kvart. 40. To høyre. 40 over grønn. Til to høyre. Tre venstre over grønn. Tre høyre over grønn. Tre venstre over grønn. 20. Lang to høyre. 30. Fem venstre over to grønn. Tre høyre. Grønn 20. Grønn. Lang fire venstre, nyper 3. 50. 100 over to grønn. Seks venstre over grønn. 50. En høyre veidele. Lang seks høyre. Line over tun. Mål i tre venstre. Tidtakninga mi stemmer da? Følte det gikk fortere, men... Hvis tidtakninga mi stemmer, så gikk det ca. et halvt sekund fortere. Ja, men et halvt sekund er bedre enn ingen sekund. Bra jobba!